for det er jo mye for... Jeg vil tippe bildet er tatt rundt i 50-tallet, uten at jeg kan si det med sikkerhet, men det ser ut som meg at et av de husene der er i huset til Jørgensen, og det var det første som ble bygd nederst på jordet. Akkurat. Og det var midten av 50-tallet. Så bildet er jo tatt fra på en land da, mot huset. Ja, det var faren til Rolf Jørgensen. Ja. Akkurat. Ja, det er nok, ja. Det er av nyere dato, det er fra 1964-65. Og det er meg som sitter i båten her sammen med sønn, og så er det bror til... Er det Birger Enge som står på brammen der? Ja vel, er det Birger som er i brammen der? Så det var da vi skulle arrangere husedagen her. Vi skulle samle inn penger til å asfaltere lekeplassen. Mm. Og da hadde vi blant annet på motorbåtregatta. Mm. Den klassen der. God gammel. Ja, det er jo Tønsberg, det er jo ikke så interessant, men det er jo huset vi ser i bakgrunnen der. Ja. Litt høyre for midten. Og med tankene fra ja. Borøl den gangen, ja. Eller BP. Det er gammelt. Det er noen Tønsberg-bilder her, men den kan vi bare fare over i. Ja, det er ikke noe interessant da. Det er fra Slottsfjellet. Det er jo gamle Tønsberg-båter som var godt kjent da. Den til høyre der, den grå, det er gamle Orvel som var transportbåt Husvik Harbor på Sør-Georgia. Og den med bæven imot oss, det er gamle Pelagos, som tilhørte Sven Færøy. Der har du vært messegutt. Ja, der har du vært messegutt. Ja, jeg hadde min første tur med Orvel. Da er det vel en av Balaenas, ligger en del valbåter her da. Ja, det er de som ligger på hver siden der. Ja, det er forskjellige selskaper, sier jeg. Ja, det trenger vel ingen kommentarer. Den ser jo da at bryggerijorden og... Jordene på Kalnes er fremdeles styrkbare, så det er jo antageligvis fra før krigen en gang. Ja. For det er ikke bygd på Kalnes, og det er ikke bygd utover Bryggerjorden, så... Nei, de rette husene der borte kom vel opp i 50-tallet, i begynnelsen eller midten av 50-tallet, tenker jeg. Ja, vi tror det. Ja. Og den her langbanen var jo der. Og her har vi huset fra Poinland, eller fra Lufta da. Mm-hmm. Så det er også 50-tallsbildet, hvor vi ser huset som Nils Arnesen har i dag, er bygd der, og det som Evy Nilsen bygde ved siden av. Ja. Og der, ja, det er jo ikke så mye å kommentere. Nei, det er i grunn... Og da ser vi at det er huset til Jørgensen. Ja, akkurat det jeg skulle si. Ja. Det var huset til Jørgensen. Så det stemmer nok... For der nede er jo, i bukta der, er jo ikke et hus, og det er egentlig hvis dere er i idrettsbanen. Ja. Og, ja. Og da har vi jo Jalse i bakgrunnen der, med ett av kokerinnet, som kan vidt skimte de to skorsteinene jeg går ut fra, det er Balaena ja. Som ligger der. Helt opp til netten til høyre der. Ja. Ja, det er også noe gammelt fra rett etter krigen. Er det 54 som det står Tønsberg, tror du? Jeg vet ikke, men det er en sånn langgangsfartøy som ligger der. Jaha. Og så tror jeg det er den Horten som Tønsberg Damskiselskap prøvde å sette en rute på Tønsberg. Oslo. Oslo, ja. Jeg kjørte den en gang. Ja, ja. Ja da, den skulle konkurrere med Jarlsberg, husker jeg. Ja, det var noe ikke så særlig suksessfullt da. Nei, jeg tror det er den som ligger bak den lekten ja. Eller det greiene der. Ja vel. Den brøt jo sammen jævlig, den. Ja. Mens Jarlsberg tikket og gikk. Den gikk. Sine 12 knop, eller hva det var. Ja. Men den tok ledelsen, den gikk ut fra Oslo. Åja. Det er fra Møllebakken, da. Mm-hmm. Eller Haugard, som de kaller det. Det er jo mange av de gamle uthusene, det er vel inne i da. De er vel borte, den der. Her har vi igjen et oversiktbilde av huset. Det er vel samme. Ja, det er jo akkurat det jeg begynte å bytte og bygge i Bekkefar. Mm. Og... Uthuset til Brakka stod jo helt til venstre ja, der, ser du? Ja, akkurat. Det er jo kjempeartig, da. Ja. For da det brant ned, da husker jeg at sønnen min gikk der, og så pellet jeg en sånn håndsmitt spiker, som han la i bomull, han hadde sett. Ja, ja, ja.
hadde sett det på museet da, vet du. Da hadde litt eget. Nei, der er jo huset vårt bygd der. Ja, det er bygd, ja. Ja, så da er det på 60-tallet der da. Leversen har bygd der. Og det pene huset som dessverre ble rivet fra Torgersøya, kan du se fint? Der har vi det, ja. Ja, ja da, det ligger et hus på Torgersøya, ja. Det synes jeg var fælt at de rev. Det var vanvittig, ja. Helt sykt. Var det Palmer han het, han? Palmer var vel den siste som eide det greiene, ja. Han var inne hos dere og handlet, husker jeg. Ja. Og der har vi huset til Agnes Nilsen da, som jeg har lånt i de eldste bildene her. Ja, ja det, jeg vet ikke når det er, men nå ser den jo brønntaket hennes. Ja, der nede. Der borte i veien, ja. Ja. Akkurat. Ja, den brønn lå akkurat der ved, du kan si det er en liten grønn flekk foran den butikken som en gang var. Ja, det er rett og utenfor porten til Arne Vidar. Ja, akkurat. Der lå hennes brønn. Ja. Og så lå den som tilhørte Nilsens hus. Det ligger helt ned ved Gjerle til Borge. Ja, det var jo en brønn i svingen der, ja. Ja, rett etter. Ja, og så er det fremdeles rester av en til. Det lå to brønner der. Ja. Den første hadde flatt tak, den andre hadde spist. Ja, akkurat. For det tilhørte huset vårt. For det er jo gjæret av huset vårt du ser til høyre der, ja. Og så er Strandstua der. Og så ser du der at brygget til Tom er ganske stor. Ja. Er sånn stor. Ja, visst, ja. Tom, og så ligger jo Søndre Brygge på bortsett der, ja. Ja. Der er det vel litt av, ja, det er huset til Isaksen, eller som ligger opp til høyre der, er det ikke det? Ja, temmelig sikkert. Og Isaksen, sier han? Ja, han het Isaksen, han som hadde, ja, det var under krigen og rett etter krigen. Å hvor... oh, ja, han, det ja. Til Per ja, Johansen, som ja. Vi sa. Mm-hmm, ja. Ja, det var kanskje det du, med ja. Det røde huset der hvor mm-hmm. de Brålsen jentene ja. Går nå. Mm-hmm. Han var, ja, han er etter Tønsberg Damp. Mm. Og så ser du da huset som Sørensen har i dag, det er ikke, Jako, ja. Det er ikke bygd så høyt som det. Nei, det laget en kvist og noe greier på det senere. Det ble løftet etter to etasjer. Akkurat, ja. Det kommer forresten i siden her. Se her, ja. Der er vi brønn, ja, akkurat. Parti ved huset pensjonat, og det er det som ble brant da i ja, førsten av 30-tallet, eller rundt 1930, det huset som er rett frem der. Det der foto kan se på siden av kortet der, at det kom fra 19, et eller annet i 20-årene. Ja. Ja, det er 1924 står det på kortet. Ja vel. Og de personene på bildet, er jeg blitt opplyst, det var fru Iversen som hadde butikken før dere. Ja vel, ja. Og datteren Alfhild. Jaha. Og da det brant, så jeg bodde jo til høyre bak det huset der, da husker jeg ble bært ut, og så ned i Bellevuegården. Og sier du det? Ja, de var redde skulle ta fyr. Ta fyr bort til Røya. Ja. Er det de murene som står i bakkant? Står inn til butikken, ja. Ja, ja. Det ser sånn ut. Ja. Så det var husepensjonat, ja. Det har jeg jo. Og det har jo ikke noe med huset å gjøre, men det er en veldig artig bilde fra Kalnes. Som du ja. Får kanalbroa i bakgrunnen der. Mm-hmm. Så er det her ved siden av langbanen på... Åja, det er veien som gikk på nedsiden av langbanen, ja. Ja. Akkurat. Og det er mot der hvor ubåtstasjonen er nå, det. Ja. Det er bygningen der. Ja. Så det er hovedgården oppi der. Ja. Det er jo hovedgård, ja. Ja. Mm-hmm. Skikkelig gammelt. Det var prospektkort, ja. Ja. Og det her er tatt ifra Tangen. Aha. Huseverk. Jeg ser det er dyrkbar jord der som den store hallen står i dag. Jaha. Ja, det er det. Og så er det huset der hvor Egil ja, det er det lille. Ja, Egil nei, ikke Anders, men Kampfjord. Nei. Ja, Egil Bergfjord. Bergfjord var det. Ja. Bergfjord. Nei, da så er jo hovedhuset på og den nordre gården der også, den store. Ja. Ja, med to etasjer. Ja. Litt til venstre og midten der, ja. Den ser jeg. Her, ja. Det er fra rundt mellom 30 og 35 plasser.
Og da ser du den kiosken som... Ja, den huset jeg. Husker du den... Først er den til Borge. Der, ja. Og så er det den som tilhørte Tom. Ja. Du var kanskje nede på riven. Det var den som tilhørte Tom, den øverste der som jeg... Ja, nei, jeg husker det nå, ja, for jeg satt på noen jernbaneskinner, den som guttungen ble fotografert. Den der til venstre? Den nederste, eller midt på bildet til venstre. Ja, akkurat. Ja, der er nå en annen moderne, en sånn transformator. Ja, nå står det pumpestasjonen der. Ja, akkurat. Ja. Men det lå noen jernbaneskinner akkurat på siden der, sånn som var en Hot, eller Odd Hot, eller noe sånt som... Borge flyttet den opp i haven da, og brukte den som garasje til traktoren, og bygde på litt grann. Jeg vet ikke om han står der enda, men... Ja, det er den der. Ja. Og så er det jo interessant, for der har du også tollkrysseren, som ligger nærmest brygget der, den store. Ja vel. Det var den bugge jeg hadde siden, den lå, kan du huske, den lå hele sommeren til Ankers. Jeg husker det der. Ja. Ja. Det var den altså. Han bodde faktisk og bor der. Ja, sier du det? Ja. Men personene på det bildet, han gutten som står der, det er Carl Anton Borge. Er det det? Ja. Nå. Og da kjenner ikke jeg navnet på han der, de to jentene som sitter foran der. Ja. Den ene heter Gunnhild Borgersen, og den andre er søsteren min, Dagrun Oskarsen. Ja, vel, ja. Har du det der også her? Nei, men jeg kjenner... Det er oppe i krysset Kirkegaten og Huseveien. Så det er huset til... Ja, det er vel en politimann som bor i det lengst bak til venstre. Emma Paulsen. Emma Paulsen, ja. Akkurat for det, tenker jeg. Og så er det Bjerknes, det som du ser i forgrunnen der. Og så er det huset til Nes, og så skolen i bakgrunnen der. Ja, det var ganske åpent her den gangen. Ja, det har grodd... Grodd en del siden den gangen, ja, men du ser det står ei grind der, ja. Det kan jeg huske at det var hvor de stengte for kuene da, når de hadde, fra Nordre Gården, de slapp de ned der. Akkurat. Det er det steingjerdet, det er det som liksom blir mot, der hvor den, de kalte dem, hadde en lærebolig der, men det er den formannsboligen, ja. Ikke sant? Ja, det er riktig. Ja, det er Husvik, det er ikke så interessant. Det er over. På andre siden, ja. Ja, det er Kristoffersens mekaniske verksted du ser til høyre der. Ja, det er huset igjen da. Oi. Den var ganske gammelt. Den båten der ligger jo rett ut på Skævån, tror jeg da. Ja, fjellet der, rett ut på fjellet. Ja, var det der de dro dem over på siden og, ja. Og kjølhava dem, eller barka dem og... Ja da. Så kommer vi til noe snart, tenker jeg. Ja, det er det jeg snakket om av barndomshjemmet ditt, ja. Til venstre der. Så er det huset til Magnussen rett imot, og så gamle Bellevue. Ja. Og så det stikker frem bak der, det hadde jo et eget navn, husker du det? Det hos konditoriet? Nei, det bak Bellevue. Og 17.000? Sing Sing heter det. Ja, Sing Sing var det, ja. Sing Sing, hvorfor ble det kalt det? Ja, det var skjul i første etasjen der, og så var det... To rom oppe, så det ble leid bort. Han fiskeren bodde jo der. Ja, jeg husker det. Og det var også en butikk, den som ligger lengst opp der. Hvis ikke jeg tar helt feil, så er det en hest vi ser oppe der, ikke det? Jo, den står midt foran på Hankebakken, ja. Foran inngangen til bakeren der. Ja. Det er også fra 24. Ja, det var et artig bilde. Da var det Iversen som bodde der også. Ja da, da var det Iversen. Det er ikke like artig, synes jeg, for det viser furua den gangen i 24, da. Det ser ut som det er ikke stort større i dag. Nei, det er faktisk ikke det. Og da var det ikke så rare veien langs stranda bort til de husene, ser du? Der lå det bestandig opplagt båter på den lille snippen som ble mellom de to veiene. Og furua, den står? Furua står. Ja. Det er en onkel av meg som har tatt, i 1931, fra Sverige. Han var her på besøk, så drev han var sånn amatørfotograf og femkalt og greier selv. Det er dessverre veldig uklart. Men det som kan du si skjer der, er at i Husvik, den som trafikerte Kjømmes østside,
den lå der og ventet på Jarlsberg. Mm. Den kom fra Oslo, så korresponderte de, og så tok den passasjeret videre utover til... Til Øyene? Ja, ja, til Kjømme. Til Kjømme, ja. Så lå det en tilsvarende inn i Tønsberg som gikk ut Vestfjorden. Mm. Med Vrengen. Mm. Og så ble det en regetråd der, da. Han antagelig visste på andre siden. Antageligvis. Ja, det er jo ikke så... Det er bror til Agnes som hadde de bildene der. Svana, ja. Det var en gammel salve som bodde. Det er samme greiene. Du ser, de valene de henger etter kokeriet. Det er tatt nede ved Antarktis, tror jeg. Ja, det er tatt på 20-tallet, tenker jeg. Mm. Det er jo gamle remskiven, ser du. Ja, der har vi, ja. Den er vi. Remskiven er den som er midt i der. Jeg husker de der, det var en svær rød lovlignende sak. Akkurat. Jeg husker med det lægen som snurret rundt og rundt. Og alle maskinerne gikk på én motor. Helt riktig. Ja. Og så var det lærere med sånne drev som de gikk bort etter hele greia. Sur, og du får den andre veien, så vreier du reimen, vet du. Ja, det stemmer det. Ja. Sånn. Det gikk i krøss, ja. Ja, jeg har jo jobbet der, så jeg kjente jo maskineriet. I annen etasje så snekker maskinerne. Ja. Men dem kunne vi koble ut. Sånn hendel som de fløy og vippet over, ikke sant? Mm. Eller sånn spark. Jo, da. Nei, så det, alle maskinerne gikk jo ikke når du startet den da. Det, men du hadde sånn fri hjul ved siden av, som du dro reimen over på. Mm-hmm. Ja, akkurat det. Ja. Det var det var, ja. Sånn, ja. Ja. Mm. Det synes jeg... Men det er litt morsomt med de gamle fotografiene, at du har både forgrunn og bakgrunn nok så klart. Ja. Ja. Ja, det er fordi det var så store negativer, ja. Slik at, det var så store negativer, slik at da ble det veldig fin dybdeskarphet på alt sammen, var det. Og så var det over lang tid, og med liten blenderåpning, gjerne. Og da ble det mye skarpere hele, det ble bedre dybdevirkning. Ja, det er fra den andre siden i Alse, da. Ja. Der står det jo... Salvestria. Salvestria, ja. Surabaya, ja. De forsvant begge under krigen. Ja. Far var med Salvestria da den gikk. Jaha. Han overlevde både den og et polis etterpå her. Mm-hmm. Det er fra litt Harbor, Sydjorga. Den nærmeste der, det er gammel transport på som heter Koronda. Mm-hmm. Og det andre, det er vel Salvestria. Ja. Mm. Ja, det står det, Salvestria. Ja, det er... Ja, ja. Og det er jo det fra huset til Skau, da, ja, fra seilskutetida. Og alder på det, det må vel være rundt århundreskiftet, vel? Ja. Det er jo veldig lite bort på Jarlsø der å se også. Ja. Det er bare så vidt et par hus der. Ja. Du, der var et barderenseri. Oho. Barderenseri, da? Ja. Og de renset barna, så hva brukte de da de barna til? Spiler i korsetter, da. Ja, selvfølgelig, ja, det var det. Og Agnes, hun snakket noe om at det var noe hun kalte for gatsgiveri, og det må vel være en mellomting mellom gatstaus og gjestgiveri, vel? Ja, sannsynligvis. Har du hørt uttrykket gatsgiver? Nei. Jo, det er jo tysk... Ja, gatstaus, ja. Gatsgiver? Ja, men vi hadde et uttrykk når vi var unger som hette gatsgiver pipelort, gi bort og tar igjen. Ja. Hva det navnet kom fra det. Det var litt artig. Men hun kalte det gatskiveri. Så det, antagelig så har kunnet seile innom der og... Ja. Eller om det har loset sjøfolk eller hyset sjøfolk. Ja, det er nok vært det. Ja. Men det bildet er jo... Det står i den moderne valfangshistorie, det bildet der. Ja. Se her, der ligger en skikkelig kjøkken. Ja, den ligger helt over på siden, den, ja. Men det bildet fra Skau med alle de pullerene, de sprenker jo bort fjell der nå. Og da så jeg at det gikk en svær fjellbette med puller i og ble liggende nede. Nei, at ikke de tok vare på den. Ja, det var lett. Bare ha kraner og greier, det er bare... Vippe dem opp. Ja. Det er tilbake i noe til. Det er Larsen og en Sivertsen. Ja, stemmer. Jeg synes det var så morsomt med det, med hver sin vogn. Med hver sin bikkje i barnevognen, ja. Ja. Herlig. Ja da. Ja, det var det. Ja, ja.